President, innbyggerne i nord har i lengre tid hatt en lavere kapasitet på redningshelikopter enn i resten av landet. Store avstander, krevende klimatiske forhold og periodevis mørketid gir særskilte utfordringer både til lands og til havs. Regjeringen ønsker derfor å prioritere en rask etablering av en ny redningshelikopterbase i Tromsø. Jeg vil takke Stortinget for at det er enighet om at dette nå kan komme på plass. Med innfasingen av nye redningshelikopter på basen i Bodø og Banak, i tillegg til kystvakthelikopteret, vil den syvende basen i Tromsø gi en betydelig styrket helikopterkapasitet i nord. Anbudskonkurransen viste at felles leverandør og felles operert base for Tromsø og helikoptertjenesten for sysselmannen vil gi økonomiske og kvalitetsmessige fordeler. Det legges derfor opp til nettopp en sånn løsning. Tjenesten på Tromsø-basen skal ha god kvalitet, høy tilgjengelighet, døgnkontinuerlig tilstedevakt og kort reaksjonstid. Tromsø-basen vil være en fullverdig base på lik linje med basene som i dag opereres av 330-skvadronen og sysselmannens helikoptertjeneste på Svalbard. Helikoptrene vil være fullverdige redningshelikoptre med rekkevidde, utstyr, sensorer og avvisningskapasitet i henhold til kravene som er satt til tjenesten. De fleste søk- og redningsoppdrag og ambulanseoppdrag som utføres av redningshelikoptrene foregår over land og i kystnære strøk i relativ nærhet til basene. I de få tilfellene hvor det oppstår behov for ekstrem rekkevidde og lastekapasitet, så vil det være naturlig å samarbeide med 330-skvadronen og SAR Queen som blir stasjonert i Bodø og på Banak. President, i innstillingen er flertallet i komiteen enige om at Forsvaret skal overta som operatør av Tromsø-basen når kontrakten med sivil operatør går ut. Dette er et godt forslag som vi støtter, og la meg presisere at det har vært intensjonen hele tiden som en naturlig oppfølging av Stortingets tidligere vedtak om at Forsvaret skal være operatør av basene på fastlandet. Dette bør også gjøres når det foreligger god erfaring med driften av de nye SAR Queen-helikopterne, og vil kunne bli gjort i god tid før kontrakten med sivil operatør går ut. Det er for eksempel uheldig å gå til innkjøp av flere helikoptere dersom vi kan benytte de som allerede er anskaffet til også å operere Tromsø-basen. President, etableringen av redningshelikopterbase i Tromsø vil medføre en betydelig styrking av redningshelikopterberedskapen i Nord-Norge. Det viser at regjeringen tar beredskap på alvor og prioriterer tiltak som vil gi større trygghet for folk på sjøen, langs kysten, i fjell og i områder hvor det er langt mellom folk og hvor været kan gjøre det vanskelig å komme frem. Ja, takk. Da åpnes det for replikkordskifte. Første replikant er representanten Per-Willy Amundsen, Fremskrittspartiet, deretter Klinge. Amundsen, vær så god. Ærede president, dette er en god dag. Men jeg vil gjerne utfordre statsråden litt på. Det er snart 10 år siden at Stortinget vedtok anskaffelse av nye redningshelikopter. Det var en proposisjon som var lagt frem i 2011-2012, hvor man da gikk inn for å anskaffe AW101 redningshelikopter til de 6 basene, eksisterende basene. Og hvor da, for øvrig, Fremskrittspartiet var det eneste partiet som ønsket at vi skal opprette base i Tromsø. Men legg nå det til sies nå. Spørsmålet mitt til statsråden er, hva vi kan forvente i anskaffelsestid? For det er jo en viss tid fra anskaffelse til at man får tatt dem i bruk. Og er det realistisk i det hele tatt at man kunne forvente at vi får på plass AW101 til Tromsø før 2028 uansett? Mellom. President, la meg begynne å gi Fremskrittspartiet full anerkjennelse for den jobben som er gjort for å få på plass den syvende basen. Det må det ikke herske noe tvil om. Det er jo slik at vi nå faser inn 16 helikoptre, og man kunne jo gjort en omfordeling da, innenfor de 16. Det ville jo forstyrre hele prosjektet og planer som har vært lagt over lang tid, og som vi er veldig opptatt av å følge, og som involverer veldig mange, og ikke minst så har du jo en kostnadsside. Det vil slik at hvis man skulle i
legge en syvende base inn i den planen, så vil det jo ta mange år før man kan ta den i bruk. Det må bygges nye hangarer, det må bestilles og bygges helikoptere, de er allerede litt forsinket på grunn av korona, slik at det vil ta flere år før det kunne la seg realisere, og derfor har vi vært veldig opptatt av at dette skal vi ha på plass så fort som mulig, med veldig gode helikoptere. Vi så det i aksjon nå i april utenfor Ålesund, det reddet båt og mannskap. Amundsen, replikk 2. Ærede president, litt antok at jeg ville få det svaret, president, og det er vel akkurat det som er utfordringen, at dersom vi skulle få på plass 330-skvadronen med SAR Queen, så ville det bety betydelig utsetting, og dersom vi skulle legge til grunn at vi skulle gjøre det før det tidspunktet hvor kontrakten går ut, så betyr det eventuelt et kontraktsbrudd. Det er det ene. Da må vi jo staten gå ut av den kontrakten med de private, med alt det medfører av risiko og potensielle kostnader for staten. Men for det andre, det er vel ikke realistisk å tro, an den tid vi ser den anskaffelsesprosessen som har vært på de øvrige helikopterne til de øvrige basene, at de nye helikopterne som da skal inn i Tromsø, F330, at det er helt klart mulig å få dette til før 2028. Mellom. Ja, president, jeg inviteres til å spekulere om ganske mange ting. Det som blir spesielt er selvfølgelig at de som satt i gang denne prosessen aldri planla for en syvende base. Det har vi gjort. Og så er vi opptatt av å få det på plass så fort som mulig. Og skal vi det, så er det med et sivilt mannskap, sivilt helikopter. Det er et veldig godt helikopter. Det er et sivilt mannskap som er veldig god. En må ikke her liksom tro at det er noe annen rangs vi legger opp til. Hvis vi skulle legge til grunn den samme eller 330 og SAR Queen, så ville vi mangle hangar, vi ville mangle helikoptere, vi ville mangle helikopterhangar og også mannskap, og det vil jo ta mange år å få på plass, så hvis man skulle følge den planen, så vil man ikke få dette på plass neste år. Det er vår plan at det skal, og vi har fått en veldig god kontrakt som jeg håper at vi nå skal endelig signere. Ja, takk. Neste replikant er representanten Jenny Klinge, Senterpartiet. Klinge, vær så god. Ja, president, denne statlige redningshelikoptertjenesten i 330-skvadronen er jo en gruppe som forstår seg svært godt på norske værforhold og avstander og de her, alt det som er vanskelig med det landet her, da, i det flotte landet vårt. Og de har ikke vært involvert i prosessen med å opprette en ny redningshelikopterbase i Troms, og det tykker vi i Senterpartiet er rart, for de har jo nærmere 50 års erfaring med å drive et slik tjeneste, sånn som jeg nevnte i innlegget mitt. Jeg lurer på om statsråden kan forklare hva som er grunnen til at de ikke har vært involvert. Og så står og hører en vurdering fra statsråden om tilrådingen fra regjeringen kunne vært annerledes hvis de hadde konferert med 330-skvadronen først. Mellan. President, det er slik at Justis- og beredskapsdepartementet på et tidlig tidspunkt fikk innspill fra 330-skvadronen i forbindelse med prosessen om å opprette en ny redningshelikopterbase. Men så har skvadronen for øvrig ikke vært inne i anbudsprosessen knyttet til den kontrakten vi nå har inngått. Det ville heller ikke være naturlig. Vi har jo vært klar over siden vi vedtok den syvende basen at det måtte gjøres med sivilt helikopter, sivilt mannskap, rett og slett fordi noe annet ikke lå i de planene som var lagt til grunn for anskaffelsen av SAR Queen og innfasningen av de. Replikk. Klinge ønsker replikk til. Ja, takk. Ja. President, ja, det var ferdig å bli drengt her. Det er jo kjekt å høre at de har vært involvert, så jeg lurer på om statsråden mener at den involveringen som var i en tidlig fase, om den var tilstrekkelig for å ta imot råd fra 330-skvadronen, som kunne gi godt grunnlag for å ta en vurdering om hvilken type redningshelikopterbasen skulle opprette i Troms. Så spørsmålet mitt er egentlig bare om den runding som det har vært tatt med 330-skvadronen var tilstrekkelig. Mellom. President, jeg føler representanten her legger til grunn at hvis man konfererte med 330, så kunne man likevel planlagt for SAR Queen i Tromsø nå.
Det kunne man altså ikke. Jeg må minne om at dette er et prosjekt som har gått i veldig mange år nå. Det er veldig stort, det omfatter veldig mange, og vi innfaser nå de nye helikopterene henhold til den planen. Den syvende basen ville vært den siste man innfaset. Vi mangler mannskap, hangarer, det er ikke regulert for en gang, og vi mangler helikoptere. Derfor så visste vi allerede når vi vedtok den syvende basen at det måtte bli med sivilt helikopter, sivilt mannskap. Men det må altså understreke veldig sterkt. Dette er et sivilt, veldig dyktig mannskap. Det er veldig gode kapasiteter på disse helikopterne. De kommer til å gjøre en kjempejobb, så man må ikke undervurdere den basen som man nå får, og som vi får opp og stå, nettopp fordi vi valgte denne løsningen. Neste og siste replikant er Martin Henriksen, Arbeiderpartiet. Henriksen, vær så god. President, jeg vil også takke statsråden og departementet for et godt samarbeid i en konstruktiv prosess som nå har gitt oss et godt resultat i denne saken. President, jeg tror det er viktig at vi har landet på de to vedtakene som er tilrådninger i dag. Det har jo vært forslag i media i prosessen både fra Fremskrittspartiet og Senterpartiet om at 330-skvadronen skulle ta over på et uvisst tidspunkt som ville betydd usikkerhet for kontrakt og dermed også mulighet for forsinkelse. Jeg vil også understreke at vi ikke, Arbeiderpartiet ikke ser på det som kommer nå med sivil operatør som er B-løsning. Det er gode helikopter og en kjent operatør, men det er andre gode argumenter for at 330 og Forsvaret skal drive basen. Mitt spørsmål til statsråden handler om det vedtaket Stortinget gjør om å be regjeringen starte nødvendige forberedelser for at Forsvaret skal overta. Og jeg lurer da på hvordan statsråden ser på prosessen videre. Hva statsråden mener er viktig å starte med for å sørge for at forberedelsene er gjort for at Forsvaret kan ta over. Mæland? Ja, president, bare for å begynne med det første. Først, når det gjelder 330-skvadronen, så gjør jo de en jobb på de andre basene. Vi har jo et samarbeid, og vi har et prosjekt. Så det betyr jo bare at vi nå viderefører det prosjektet til også å inkludere syvende base. Men man må ikke late som om man kunne si at 330 tok over om et år eller to eller tre. Det ville suspendere kontrakten. Da kan vi ikke inngå denne kontrakten. Da kan vi ikke starte opp neste år i mai. Det ønsker vi. Det ønsker heldigvis et flertall. Vi får på plass en fullgod base i Tromsø. Og så vil vi i løpet av kontraktsperioden få på plass både fasiliteter knyttet til mannskap og det vi ellers trenger, og som vi da har god kjennskap til og veldig god trening i etter at vi har innfasset de seks øvrige basene. Så dette gir oss et godt grunnlag for å gjøre den jobben. Vi har tid til å gjøre den, og vi ville ikke fått den på plass tidligere.